På Finnsnes i Troms og her framfor Stortinget er fakler i dag tent for å vise at vi på tvers av landet står sammen med en asylsøkerfamilie, familien Collins, mor og far og en voksen datter som i 5 år i kirkeasyl har kjempet en kamp mot norske utlendingsmyndigheter. På Finnsnes går det et fakkeltog som viser at folk er opprørt over norske myndigheters mistillit til en flyktningefamilies historie. Familien er redde for hva som vil skje med de dersom de sendes tilbake til Sri Lanka. Jeg har biskopen i Nord-Hålogaland med meg når vi i dag sier, både på Finnsnes og i Oslo, nå må familien få en behandling av sin sak som er preget av medmenneskelighet. Det vil si, som bygger på tillit framfor mistillit, og som samtidig er fornuftig. Som lar mange andre vitners forklaringer bli tillagt avgjørende vekt. Nå må disse 3 menneskene få gå ut av kirkeasylet og starte et normalt liv i dette landet. Familiens tilknytning til LTT, de tamilske tigre, er det springende punktet i saken. De 3 som sitter i Finnsnes kirke var aldri soldater, men de var, som mange andre, knyttet til de tamilske tigre på ulike måter. Noen ut fra frykt, andre ut fra et håp om en bedre framtid, andre igjen med andre motiver. Familien på Finnsnes valgte i det første asylintervjuet å ikke fortelle om sin tilknytning til de tamilske tigre. Det er dette valget som forfølger dem nå, og som gjør at de ikke blir trodd når de i dag redegjør åpent om denne tilknytningen. Familien har grunn til å frykte over hva som vil skje ved tilbakesending til Sri Lanka. I områdene hvor de kommer fra, nord i landet, florerer for tiden masse rykter om de tamilske tigre, mange skapt av myndighetene selv. Et av dem er at LTT nå reorganiserer. Bak ryktene står sterke interesser som vil styrke myndighetenes kontroll over områdene i nord, hvor det store flertall av tamiler bor. Da jeg og den katolske biskop Bernt var på besøk i Sri Lanka i august i fjor, hørte vi fra besøket i nord uro og frykt for framtida. Fra tamilske biskoper og prester og fra sivilsamfunnsorganisasjoner. England er det landet her i Europa som under borgerkrigen tok imot flest tamiler, og for tiden så returnerer de ikke de tamilske tigresympatisørene. Asylsøkere med svakere tilknytning til LTT enn familien på Finnsnes har fått opphold i Norge tidligere. Vitner har bekreftet dette under rettssakene, og andre fagpersoner har tilbudt seg å vitne. Er det rettferdig at et første asylintervju som gikk galt skal forfølge denne familien resten av livet? Det må være mulig å forstå, også for norske myndigheter, at er du tamil fra nord, er det ikke en selvfølge at du er opplært til å kunne stole på en myndighetsperson. Og de visste ikke om de kunne stole på tolkene som ble brukt. Det er et faktum at det tamilske miljøet i Norge har vært svært polarisert og politisert på den tiden. Dermed holdt de sin LTT-tilknytning for seg selv. Det var deres store feil.
Så kommer det humanitære perspektivet ved saken. Flukt fra en forferdelig krigsavslutning for 10 år siden. 5 års venting på asylmottak. Og så 5 år i kirkeasyl. Hvor mye lenger skal familien vente på at det skjæres igjennom i denne saken? Vi hilser familien i Finnsneskirka fra Oslo, og vi sier, vi står opp for dere. Guds fred være med dere og oss alle.